Nei! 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 Får du straffe? Soleklar! Nei! Nei! Hva er det for noe? Soleklar! Yes, velkommen til ny video her på Solum Games. I dag så har jeg med meg selveste triksepappa. Ja. Og vi skal spille Liverpool mot Juventus. Yes. Har du spilt noen kamper? Jeg har spilt noe. Ja. Jeg har slått Johnny og United Team. Hva ble resultatet? 8-0 i begge. 8-0 i begge? Ja. Uff, dette blir skummelt. Da er det bare å velge da. Du skal jo være rød. Ja, jeg må være rød. Er det ikke noe å lure på? Jeg liker de nye draktene til Juventus litt. Ja, jeg liker i hvert fall de bedre enn de forrige. De her, ja. Nå var vi rett i angrep. Åh, den er viktig. Nei! Får du på den? Jeg var så vidt borti der. Billig. Åh, skummelt. Har du funnet ut av de frisparkene her, eller? Nei. Ikke noe særlig. Nei. Jeg hadde i hvert fall et skikkelig straffebom i går. Ja, du hadde det, ja. Jeg visste liksom ikke helt hvordan det fungerte. Nei, det her er... Nei! Jeg føler at det her kan bli stikt, altså. Nei da. Jeg har liksom ikke ballen enda. Jeg kommer seg opp på kanten nå. Ja, det er kjempe offside. Ja, den var grei, den. Å, kom igjen nå. Kom igjen da. Jeg leder med keeper. Det er viktig å få den bort. Nå er det bare å kontre inn, ikke sant? Han løper jo offside hele tiden. Ja. Ja, 20 minutter godt. Det var en stor sjanse der. Ja. Forsvarsspill, det er jeg dårlig på, altså. Ja, jeg jo. Det er vel litt likt sånn som vi er i virkeligheten nå, er det ikke det? Jo. Nei, det er de, vet du. Det er de. Det er viktig. Nei! Oi, oi, oi! Den er fin! Litt flaks, da. Ja. Den var mer flaks enn fin, synes jeg. Nå, vet du. Oi. Oh, rett på. Der var det pause. Ja. Ja. Holder greit, da. Ja, men, da. Kom igjen, da. Det er farlig. Skal liksom tråkle deg gjennom midten der. Ja. Vi får se hvordan det går, da. Det funket, har jo ikke funket sånn kjempebra til nå. Oi, oi, oi. Det er ikke offside heller, vet du. Nei. Keeper er der. Nei! Yes! Nei! Det var viktig. Ja da. Fader, altså. Ja, vi tar en skål for den. Ja. Du skal få slippe å se det i reprise. Det finnes vel ikke noe mer irriterende. Nei. En sånn som bare tvinger deg til å se reprisene på scoringen. Farlig. Oi da. Polakken har kontroll her. Bare stormer vi gjennom. Vi skal ha målet her. Kanskje får vi første seier. Ja, det kan hende. Nei! Yes! Det er så viktig. Åh, man skal bare drøye tid resten av kampen. Nei, det er god tid. Hva skjedde her nå? Oi, oi, oi. Det er viktig. Det er alle mann i forsvar her. Ja. Oi, lite helspark. Det er Vlahovic tilbake og hjelper her. Jeg synes liksom ikke de gidder fremover her. Nei, det er jo Liverpool da. Oi, da. Se nå. Sett den i fart her. Er det bare helt åpent der? Her. Nei, det er offside. Nei, nei. Det er offside. Nei da. Det var ikke offside. Jo, den kom til slutt. Æsj,
Jeg hadde ikke trengt den siste passningen. Jeg var igjennom. Det ikke offside. Gjennom der. Corner. Ja, nå... Skåring på corner. Åh, der får vi. Nei, nå må jeg skåre her, da. Kontroll der. Tida. Klarer jeg å holde... Det er liksom ikke noe tempo fremover her i det hele tatt. Den er viktig. Nei! Jeg skjønner ikke. Nei, jeg begynte å få til litt spill her da. Ja. Jeg begynner å komme seg da. Det er viktig å få en seier. Så må vi opp med alle sammen her nå. Nei. Viktig at vi holder unna nå. Å, det er farlig. Farlig. Nei, vi skal ikke ha den! Åh! Kom igjen, yes! Da! Og vi setter fort i gang. Tenk å ikke klare å score deg. Stormer vi opp i angrep her. Ja, den skaffer vi opp. Skal ikke ha noe mål på overtid her nå. Nei! Nei! Ja! Nei! Det er viktig. Det er så irriterende. 88. Minutt. Åh, følte jeg nesten at... hadde jeg seieren inne her. Ja. Men det er ikke slutt enda. Det er jo ingen inne i boksen. Oh. Det er én mann. Farlig. Så må du kjøre da. Der ja. Nei. Nei! Åh, det er viktig. Nei! Jeg ville ha den kontringen. Er det ekstra omganger eller? Eller er det rett på straffe? Vi tar vel ekstra omganger. Ja, vi gjør det. Klassisk. Er han skadet, eller har han bare gult kort? Nei, jeg tror han bare har gult... Jeg vet ikke egentlig. Nei! Yes! Nei! Det er viktig. Skal ha golden goal, da. Ja. Åja, Thiago var skadet. Er det derfor? Han var skadet? Ja, min spiller, ja. Ja, din spiller, ja. Ja. Jeg bytte, da. Nei, det her er ikke noen på min vei som skal. Ok. Nei, jeg bytta bare innpå der. Ja. Ja, du kan bytte med en gang. Ja, du kan bytte innpå, eller få opp sånne alternativer til å bytte. Ja. Men den blir ikke byttet før det stopper spillet, tydeligvis. Nei. Nei! Jeg trodde jeg hadde med meg forbi. Ja, jeg liker at de kan løpe litt ifra her, altså. Ja. Nei, det skulle jo ikke til han, da. Ikke den heller. Åh, herregud. Kan jeg legge ned den der IFC-karrieren her? Kan ikke holde den til pause i hvert fall, da. Kom igjen! Var det ikke...
helt stille. Dyp konsentrasjon. Nei. Nei, men nytter i omgang, da. Ja, det var det. Hvorfor er det ikke oppi der, da? Nei! Ja. Ut, ut på ham, da. Hvorfor går ingen oppi, da? Ja, da! Hvorfor går ingen oppi der? Nei! Hvem var det, Konate? Ah. Ja. 3-3. Det er noe spennende. Kanskje det blir straffekonk her. Ja, det mye tydelig på det da. Jeg bomma på to straffer i går da, så det... Jeg har ikke skårt på straffe enda, så det... Sats på at ikke vi får straffe om det. Nei, straffespark. Ja. Den er grei. Nei, hvem var det til da? Nei, det går opp litt langskudd. Yes! Nei, det er jo helt håpløst forsvar. Det var viktig. Jeg skjønner ikke hva jeg driver med selv engang. 4-3. Vlahović. Hæ? Ikke et frispark, var det frispark? Å oh, ja. Har du skrudda fart på de forsvarsspillerne mine, eller? De løper jo ikke, de. De keeper deg god til å ta ball, altså. Ja, det er godt. Det var langt ball. Nei, det er dårlig. Fy faen, det er så godt. Ja, frispark. Nå er det jo ikke tid igjen, nesten. Det rekker, et angrepp til. Å, den er viktig. Kom igjen da. Jeg må ha en seier. Å, det er viktig. Nei! Får du straffe? Er det straffe? Nei! Er det straffe? Soleklar! Nei! Nei! Hva er det for noe tull? Soleklar! Jeg bommer jo da. Jeg er ikke noe god på straffer. Ja! Nei! Det er så ufortjent! Det er så ufortjent! Det er det siste som skjer! Deilig! Nei! Oh, ja. Nei, midt i mål! Det var ikke det jeg skulle! Nei! Feil, feil! Nei, midt i mål igjen! Oi, jeg tror jeg trykker feil her, ja! Sala. Åh, så rydder du den! Nei, hvorfor går den ikke til siden da? Er det, må du trykke begge spakene? Nei, du, holder med den til venstre.
her, da. Der satt den i siden. Ah, fikk jeg en bom. Jeg skal renne en til, ja. Åh, en Panenka! Ja. Åh, kom igjen nå. Nei! Den var viktig! Nei! Nei, taper jeg den her også. Er du mulig? Jota! Ja da! Nei! Nei, nei, nei! Ja! Det er 2-0. 2-0 til gjesten. Ja. Den her følte jeg virkelig at jeg burde hatt, altså. Ja.